Velkommen, venner! Velkommen til Romerrike! Cæsar død. Det var synd. Men da det plass til en ny keiser, eller Cæsar, som kan overta Romerrike og ekspandere det og gjøre akkurat det han vil. Denne gangen så ble det da Romerrikes første keiser, Augustus, som virkelig var sterk og fikk det til. Så nå skal jeg prøve å overbevise han at jeg er en flink representant for hans navn. Vi har jo tidligere vært innom Romerriket før. I Glory to Rome for eksempel skal vi gjenoppbygge Roma. Dette er jo et stort spill, eliteeske. Roma, det har ikke tatt før, men dette er et tomannsspill som omhandler da Roma. Yes! Og Ave Cæsar, det er, ok, det er ikke helt det samme, men det er i hvert fall riktig tidsalder. Åh, fantastisk gøy reisingsspill. Og så kommer det til store, vet du. Spiel des Jahres 2013, Augustus. Dette her er akkurat motsatte av Glory to Rome. Dette er et lite spill i en stor eske. Glory to Rome, vet du, det var jo, skal vi se her, det er masse brett, lite eske, altså regel. Åh, det er fylt opp til randen med kort. Fantastisk. Og i Augustus, så oi, oi, jeg er opp til randen her også. Ja, ok. Spillet tar litt plass på bordet hvis du er fem spillere sånn som her. Og det er egentlig ganske grei oversikt. Hver spiller har da tre kort til å begynne med, og så får de syv sånne her legionærer som de kan leke med. Og her er det da fem kort i midten som vi kan velge med senere, og poengkort her, som du kan også få tak i underveis i spillet. Så, Augustus, hva har du å tilby? Vel, til å begynne med så er det her et spill som foregår på likt. Alle gjør en handling, helt likt. Det foregår sånn. Den posen her, den går på rundgang. Min tur. Jeg trekker en brikke av posen. Så, da tar jeg en av mine figurer, finner et svært symbol på etter min kort, og setter den der. Det var turen min. Men vent, det er mer. For han her, neste mann, kan også ta en figur og legge på et sverd. Ikke lukk med det, men resten kan også det helt på likt. Alle kan gjøre det hvis de vil. Eller flytte en figur fra et kort til et annet kort med sverdsymbol på. Hva gjør man så? Vel, hensikten er jo da, som du sikkert har skjønt, det å fylle ut alle disse symbolene med en av dine, med alle dine legionærer. Så hvis det kommer da et skjold og et kjære, også det flagget for legionæren, sånn. Så roper du ut Ave Cæsar, og da har du løst en oppgave. Flere kan selvfølgelig få det på samme runde, for det vi gjør på likt. Og da går det bare til denne nummeret her, hvis du kan se. Jo lavere, jo tidligere går det ut. Så ta disse tilbake, løser oppgaven, og får da utbyttet her. Sånn. Og når jeg har gjort det, så trekker jeg et nytt kort av de fem som ligger her. For eksempel den her som straffer alle andre spillere, hvis jeg klarer å løse den oppgaven. That's it. Førstemann som når syv sånne kort, som er fullført, da er spillet ferdig, og du teller poeng. Trekker posen, får en brikke. Veldig fint. Alle spillere får da en brikke her, som viser hvilke fordelinger det er. For det, hvert symbol som er på kortet her, er representert i form av brikker i posen her, i forskjellige. Og her står fordelingen. Så det er altså seks sånne sverd, så det er stor sjanse for sånne. Og det er fem skjold, stor sjanse for det også. 4, 3, 2, 1 og 2. To jokere. For etter hvert som du trekker ut brikker fra posen, så er det færre brikker igjen. Da vet du cirka sjansen for at det kommer en ny brikke som matcher resten. Men hvis en joker kommer, så går alt tilbake i posen igjen, og du er på en måte tilbake til alt sammen igjen. Så det er ikke bare flaks heller i spillet her. For du kan jo hele tiden velge hvilke kort du ønsker å ta. I forhold til de fem som ligger i midten her. Jeg kan ta et som har tre forskjellige symboler. Eller jeg kan ta et som har tre forskjellige, men med flere av dem. Eller jeg kan prøve å variere litt, og så få en som har kanskje etter hvert cirka. For å spre ut sjansen. Men, problemet med det, du har kun syv sånne figurer. Og når du setter ut fem av disse, eller fire da, så har du kanskje tre på et annet kort. Og så kommer det et symbol som er både på, la oss si jeg mangler skjold. Jeg har fire her, de tre nederste, og så har jeg en, to og tre. Så får jeg skjold, da har jeg den eller den. Ja, ok, da fullfører jeg kanskje den, eller kanskje den. Så du må gjøre et valg av og til. Og ikke bare det, i tillegg så har du noen poeng nok over her borte. Og de fungerer veldig forskjellig. Se, dette kortet her.
Hvis jeg fullfører det kortet her, så ser du den gull bare på. Det finnes gull og det finnes korn. Den som har flest gull eller flest korn, får da markøren her. Problemet er at hvis noen innhenter det, altså ikke får mer enn det, men innhenter det i gull eller korn, så mister du den tilsvarende figuren. Så den går på rundgang gjennom hele spillet, helt til det er ferdig. Og så har du disse. Førstemann som får tre sånne senatskort, altså gårdkort for denne. Førstemann som får tre grønne kort, altså tre grønne provinser. Du har farge her under provinsen, lilla og oransje og grønn. Førstemann som får en av hver og en senatmedlem for den. Og så tre lilla og tre oransje. Så oransje er hardest av taget tydeligvis. Så er det disse da som får gjøre annerledes igjen. For disse her beholder du resten av spillet. Disse går på rundgang, men disse... I det jeg fullfører min andre provins, så kan jeg nå velge å ta den. To. Det er en to. Ikke provins også, men bare kort. Antall kort. Hvis jeg velger å si pass, så kan jeg ikke ta den senere, for nå har jeg satt pass til den muligheten. Så nå kan jeg sette på tre kort, eller fire kort, eller fem kort, eller seks kort. Hvis jeg sier pass på to, eller har tre, så kommer noen å ta treen før meg. Ja, nå må jeg ta fire for å komme videre. Kommer jeg til fire, så kanskje noen tar den før meg igjen. Åh, crap. Så det, du må satse litt her. Skal du bare ha sikre poeng tidlig, veldig små, eller skal du satse på 10 poeng på slutten her? Det er jo bare en som får tak i en av disse. For i Seven Wonders så har du sånn en liten notatblokk med alle de forskjellige nivåene med scoring du kan gjøre. Du kan ha de blå kortene, de gule kortene, de røde kortene, krig altså, grønne kort og lilla kort og lederkort hvis du har den utvidelsen. Så det, det er mye å holde styr på der, det er faktisk det. Og det, med syv spillere så er det altså veldig tungt. I augustus så har det tilsvarende blokk med veldig mange punkter. Det er scoring for disse brikkene her. Det var denne kolonnen. Så har du, eller raden. Og så er det scoring for alle kort som har et tall nede i hjørnet. Der. Og så skal vi gå gjennom ett og ett kort som har sånn spørsmåltegn i hjørnet. Sånn som er det kortet her, det gir deg to poeng for hvert grå kort du har. Og da er det bare å skrive det på den første raden der. Alle de som har et kort med sånn spørsmåltegn. Legg til side. Neste kort som er spørsmåltegn. Hopp. Neste kort der. Er det flere som har kort? Ok, da går vi på tredje kort, og så fjerde kort, og så femte kort. Opp til seks forskjellige kort med spørsmåltegn. Og så er det totalen av det. Det er ikke så vanskelig å regne, altså. Det... Du har maks kanskje 8 kort hvis du er kjapt nok til å klare å få bonuser. Men du klarer det. 10 pluss 10 pluss 6 er 26, ikke sant? Denne her gir deg 1 poeng per sverd. 1, 2, 3, ja, 4. 4 poeng. Det er... Tenk at den er stor blokka til det. Denne her er faktisk større enn noe annet i spillet. Men det er ikke bare negativt da. Dette er jo da figurerne som er med i spillet. Det ligger nærmere, The Meeples. De er veldig kule, synes jeg. Veldig mange av de. Og så har du også gode handouts som forteller alle hvilken fordeling det er. Den er veldig nyttig å ha. Og komponentene er gode å ha. Har papp. Også posen her er veldig fin å ha. Med veldig mange symboler som er sterke farger og veldig greie å se. Så det er et veldig stort pluss i spillet her, for det, med mange spillere så er det lett å miste oversikten. Også selve kortene, de er jo også store og gode. Og de er flott illustrert med markerede symboler på siden her. Fargen og hva det er for noe veldig godt det er også. Og at det er gull og silke og at det er en del, der har du landsbiten som du søker etter. Så det er egentlig, kortene er ganske fine da. Her har du en senatmedlem som, med navn og greier. Og alle disse kortene her er unike. Og jeg synes de er ganske pene rett og slett. Og veldig mange av de. Så, Keiser Augustus, er det verd å ha? Ja, Bob sier det da. Seven Wonders, det overgår dette her med en lang marsj. Dette er for øvrig enkle å lære. Seven Wonders har en stor svakhet, det er at det har også sånne symboler som betyr forskjellige ting. Her betyr det ingenting. Det betyr bare at får du et sverdsymbol, så har du sverdsymbol. Du trenger ikke å tenke ved funksjonene, du trenger ikke å tenke på om du kan oppnå kriterien for å ha det sverdet. Og du trenger ikke å tenke på å ha like kort eller noe, for det finnes ikke her. Så i Seven Wonders er det masse symbolikk, og det går ikke an å bare fortelle folk hva dette handler om før du spiller. Det må du fortelle underveis og følge med på om de gjør det riktig, og om de har forstått det med å handle for naboen og betale det til dem. Legge kort som har et krav med hvilke ressurser de skal ha, og kjøpe naboen og ha selv. Og så videre og så videre.
Så Sevenhunters, det er et veldig kult spill på den måten at det er simultant, og det er opp til 7 spillere, og du har mye valg, men det er ikke for nybegynnere, rett og slett. Men Augustus, det er for nybegynnere, så det er et slags familiespill. Så det var for denne gang. Takk for at du så på, og jeg håper du kommer tilbake neste gang også. Jeg vet ikke helt hva det blir enda, men det blir i hvert fall et godt spill, ikke sant? Augustus, likte jeg det eller ikke? Ja, det er, jeg liker det. Det er et greit spill, men jeg hadde ikke akkurat gått mann av huset for å skaffe det. Det hadde jeg ikke, men fint å ha i samling av det. Jeg vet ikke hvor lett det er å få tak i Norge, men det kommer nok, skal du si det. Ingen vil mistenke noe som helst, vil de vel? Nei,